10 years, athletes have taken to the mountains and fjords of Norway. Every August, 250 men and women battle their way through what is considered the ultimate triathlon on the planet. It is called Norseman. Fjordland of Norway, in the small town of Eidfjord, is where it begins. Jævla kødd. Du kan jo klippe det bort, bare vent litt. Hei, jeg heter Marius Rossing og jeg 29 år fra Oslo. Jeg skal være med på Norseman. Og nå skal jeg kjempe godt! Hei, jeg heter Marius Rossing fra Oslo. Skjøpte! Først må jeg bare spørre, hvordan er det å være på sånn den første gay-kappel i Havanna, vet du? Deilig! Det er det. Hvor skal jeg nå? Nå skal vi på spa! Nå er det registrering. Registrering? Hva vi skal registrere? Han Marius, som kan delta. Hva føler du nå? Spenning. Ikke når du kommer i mål. Forhåpentligvis ikke. Fint. 16-17 grader, tenker jeg. Svømte en 500-600 meter. Bare koste meg litt, ja. Føler litt på stemningen, egentlig, du ser rundt deg her. Ja. Nei, jeg ser du smiler, jeg. Du lover bra det her. Bare få orden på sykkelen, og så er vi i ruta og tørker våttrakt, da. Så bra. Det er det på tide å lære av mine feil, men det er hjertet jeg
Jeg føler en form for varme. Og jeg kommer fra sjela. Fra innsida. Hva føler du nå? Nå er vi i gang. Nå er vi i gang, nå kjører vi. Det er full aktivitet der, Marius. Du må skifte nivådrakter og alt. Nei, jeg tar nok den lune varianten. Så er det inni der vi var i går, da. Reste bien 10 secondes en haut, hein. Juste en s'il vous plaît. Merci. Thank you. C'est un bronzé. Merci. Marius. Ja. 216. Allons, non. C'est bien, c'est parfait. Alright, kom igjen, Lossing! Marius! Jeg går til bilen. Hvordan føler du det har gått så langt? Veldig bra. Ja. Hva tenkte du når du så Marius var nummer 12 oppe av vannet? Ja, jeg håpet jeg holdt på å hoppe ut i vannet selv. Ja, det var helt, helt rått. Så bra. Kjell Helge, føler du nå? Si du på følelsene. Si det. I'm
creed. I've tried to cut these corners, gotta take the easy way. I kept on falling short of something. I could have gave up then, but then again I couldn't have, cause I've traveled all this way for something. I take it in, but don't look down. 'Cause I'm on top of the world, hey. Ja. Celebrate and have a good time.